Jeg har testet den telefonen her, Samsung Galaxy S22 Ultra, og det en vanvittig bra telefon på alle mulige måter. Nei, vent litt. På nesten alle mulige måter. Jeg har vært så heldig å få testet Samsungs siste flaggskip, Galaxy S22 Ultra, i noen uker nå. Den utgaven jeg har da en grønn utgave, hva gjelder designet på baksiden, og med 128 gig lagringskapasitet. Og la oss ta designet først da. For det jo mange som mener mye om designet. Det en del som mener det et steg tilbake, hvordan man har valgt å legge opp til disse kameraene på baksiden. Den teller jo hele 5 kameraer, og det en del andre som synes det vanvittig lekkert. Så har du de som også da ikke nødvendigvis så glad, inkludert undertegnene, på at skjermen ganske så rund, hvilket gjør det ganske lett å komme bort til skjermen når du holder på telefonen. Og så det jo da den store elefanten i rommet, hvis vi kan kalle det det. Det jo at Samsung Galaxy S22 Ultra ser jo fryktelig lik ut som Note-designet. Og det vel også derfor at Samsung har valgt å legge ved da den berømte pennen, S-pennen, som en del av Galaxy S22 Ultra. Tilbake til selve designet, så bryr jeg meg egentlig veldig lite hvordan det ser ut på baksiden, og hvordan designene ser ut i det hele tatt, hva gjelder farger, fordi jeg sverger til et lite cover for å beskytte telefonens bakside. Og da plutselig veldig mye av designelementet på baksiden borte. Fordel nummer to med dette dekselet at da eliminerer jeg også de utfordringene som har fulgt med, da, at skjermen litt sånn curved på siden. Det jeg derimot ikke fikser med det coveret har nå, det selve glasset i seg selv. Den får jeg liksom ikke beskyttet med dette coveret. Nå skal det også da legges til at Gorilla-glasset her blant markedets aller sterkeste. Og da snakker vi om Gorilla Glass Victus Plus. Og så det heller ikke så viktig for meg om denne telefonen leveres med en pen eller ikke. For meg, og det litt viktig å påpeke, at veldig mye av det her blir jo ganske så subjektivt. Noen synes det dritfett å skrive på en liten skjerm som tross alt av dette her Jeg synes ikke det, men så skal det også legges til da, at denne pennen her kan brukes til veldig mye mer enn bare det å skrive. Den kan også brukes til å markere ut bilder som du ønsker å kopiere videre. Den kan brukes til å oversette, markere tekst for eksempel som blir oversatt, etc. Men det subjektivt, like subjektivt som det å si at dette her et flott design eller ikke. Det uansett en vanvittig fet telefon, bare så det sagt. Og det en fet telefon på veldig mange måter. Først og fremst så snakker vi her om en enorm skjerm. En skjerm på 6,8 tommer. Og en skjerm som lett å bruke også ute i sterkt lys. Støtter hele 1750 nits. I motsetning da til S21 som hadde da en begrensning på 1500 nits, uten at jeg umiddelbart kan se en spesiell stor forskjell. Okkesom så Samsung veldig godt kjent for de veldig hvite, tydelige, klare, fantastiske skjermene, og S22 Ultra intet unntak i så måte. Telefonen vanntett ned til 1,5 meter. Den utstyrt med et ganske så kraftig batteri, 5000 mAh, som dog litt mindre enn batteriet på S21, men det spiller egentlig ingen rolle, for i denne telefonen her så har de også da gjort det mulig å dynamisk oppdatere skjermen mellom 1 gang i sekundet og helt opp til 120 ganger i sekundet. Stort sett så har du hatt valget mellom 60 og 120, og i noen tilfeller så har også da valget heller ikke vært dynamisk, men du har måttet manuelt velge det. Som alle andre, som nesten alle andre smarttelefoner i dag, så kommer den her også med USB-C, lar deg lade da inntil 45 watt kablet, og inntil 15 watt trådløst. Og det jeg selvfølgelig også da digger med Samsung sine telefoner, som de andre flaggskip-telefonene fra andre aktører typisk ikke har kommet med enda, jo da muligheten til å lade reversert.
Altså at jeg da kan bruke telefonen til å lade opp for eksempel mine earbuds, eller telefonen til å lade opp min klokke, hvilket kommer gunstig med. Hvis jeg for eksempel har bestemt meg for å dra på en tur, og ikke ønsker å ha med da et ekstra batteri og så videre, så trådløst reversert lading synes jeg er mildt sagt gull verdt. Det gir telefonen enda en nyttig funksjon. Både i privaten, men også selvfølgelig i jobbsammenheng. Telefonen er også rask, mye raskere enn det S21 Ultra var. Ifølge Geekbench så kommer Samsung Galaxy S22 Ultra på 1153 i single-core-testen til Geekbench, mens multicore kommer ut på 3106, hvilket er da henholdsvis 65% raskere og 44% raskere enn Samsung Galaxy S21 Ultra. Men den er ikke raskest i klassen. Den er ikke raskere enn den argeste konkurrenten. Det er jo mye snakk om økosystemer når det kommer til den ene produsenten versus den andre produsenten, og Samsung sitt økosystem, som da legger seg i dette tilfellet på toppen av Android og på toppen av Windows, hvis vi da prater om laptoper, så har jo Samsung et ganske så kraftig økosystem som ikke bare inneholder de klassiske dataproduktene som smarttelefoner, nettbrett, laptoper, smartklokker, earbuds, men også da monitorer, TV-skjermer, lydplanker for eksempel, og hvitevarer. Og speaking of lyd da, så må det også legges til at Samsung Galaxy S22 Ultra låter bra, det gjør den. Høyttalerne er gode. Ikke noe sånn eksepsjonelt, men gode nok. Personlig så foretrekker jeg heller å høre på det meste på smarttelefonen gjennom buds eller andre typiske hodetelefoner. Men det som kanskje gjør at Samsung og Android som sådan skiller seg veldig ut fra iOS-plattformene for eksempel, det er jo de sinnssyke tilpassningsmulighetene som dette økosystemet byr på. Her er det jo helt opp til deg selv hvordan du vil at utseendet skal være. Jeg har gått for en klassisk tilnærming, men jeg har begynt å eksperimentere litt med en funksjon som jeg vil påstå den plattformen her er forholdsvis alene om. I hvert fall når vi snakker om de typiske flaggskipmodellene som vi nordmenn har en tendens til å gå for. For her kan jeg faktisk da kjøre to apper samtidig. Og det gjør jeg enkelt ved for eksempel å gå inn her og si at nå ønsker jeg å kjøre mailen som i en delt skjermvisning. Da har jeg mailen der oppe, og så kan jeg velge andre apper som jeg da ønsker å kjøre samtidig. Som for eksempel da Facebook Messenger for eksempel. Så nå har jeg Messenger her nede, jeg har mailen her, og den kan jeg selvfølgelig også vippe over på siden. Så har jeg det liggende. Og hvis jeg nå skulle ønske å utvide arbeidsflaten ytterligere, så kan jeg selvfølgelig med Bluetooth koble den her til med et trådløst tastatur og en trådløst mus, eller bruke S-pennen. Og enda bedre, hvis jeg plugger den her til min Samsung monitor med USB-C, så vil jo jeg kunne kjøre Samsung DeX på den her. Og da har jeg på mange måter en laptop, eller i hvert fall en arbeidsmaskin, og ikke bare en smarttelefon i ett og samme produkt. Så var det kameraen da, for det er jo ikke bare skjermen som er bra, og det er ikke bare hardwaren som er bra, det er kameraene som også da er eksepsjonelt gode i disse flaggskiptelefonene til Samsung. Jeg synes fortsatt det er helt rått at man har klart å få inn 10 ganger optisk zoom i en så flat og liten telefon. Og det er jo helt rått, hvis ikke kanskje si til og med litt skremmende, at den 100 ganger digitale zoomen er så bra som den er. Det jeg ikke syntes var så bra med Samsung Galaxy S21 Ultra var portrettvideo. Eller da filmatisk, som andre velger å kalle det. Og det hadde jeg virkelig gledet meg til å se en sterk forbedring av på S22 Ultra. Men det gjorde jeg dessverre ikke. Og spesielt ikke hvis du filmer mer enn én person. Så her vil jeg påstå at Samsung fortsatt har en stor jobb hvis de akter å ta igjen det forspranget som den argeste konkurrenten har på nettopp dette området. Kort oppsummert,
En vanvittig bra telefon, dog ikke på alle plan, men fortsatt såpass bra smarttelefon at Digi ga den 10 av 10. Jeg vil nok ikke gått så langt, men det jo fordi jeg setter veldig stor pris på de mulighetene som ligger i god portrettvideo. Og det igjen da ganske så subjektivt. Men utover det så det jo en formidabel arbeidsmaskin. Og definitivt den beste Samsung-telefonen jeg har testet. Og definitivt den beste Android-telefonen jeg har testet. Og som sagt, det jeg har testet da den grønne utgaven med 128 GB med lagring. Og den har en veiledende pris på 13,490. Snakk sånn. Hei då.